Da nærmer vi oss slutten av samlingen, men før vi går dit så skal jeg vel glede oss gjennom en liten samtale her. Vi har fått med oss tre pasienter. Og siden Gisle, du en av de, så tar jeg jo som sekretariatsleder for foreningen og over ordstyrer biten her i siste instans. Nå har vi jo hørt mye om hvordan denne sykdommen behandles, ikke behandles. Og vi har vel fått hørt litt om hva som kan være litt av bivirkningene sett fra en legeside på ulike behandlingsformer. Men dere som sitter med fasiten er jo dere, for dere er alle sammen, alle tre KLL-pasienter. Og Gisle Kavli helt til høyre på scenen her, eller til venstre da, for dere, og Trude Vetås og Ivar Sørø, som har hver sine erfaringer med dette her. Ivar, du er jo den eneste som er lokal her. Du kommer fra Rørvik. Ja. Ja. Gisle, du er jo bodd i Trøndelag og vokst opp i Trøndelag, men du er enda blitt østlending. Ja. Jeg kan snakke hvis jeg vil. Ja. Og Trude, du er Oslo-jente. Ja. Ja. Men jeg tenker, dere har litt tre ulike erfaringer, så jeg tenkte, hvis vi starter med deg, Gisle, kan ikke du bare begynne å fortelle litt om hvordan du fant ut at du hadde denne sykdommen der, og hva som, hvordan det har forløpt så langt? Ja. Nei, første året med den sykdommen var nok fortrengningens tegn for meg. Jeg hadde gått til legen, følte meg tidligvis litt sånn kraftløs, fikk blåmerkene, holdt på ute i haven og sånn. Så kanskje hun antyda et eller annet sånn, gikk i retning av leukemi, men jeg bare skrudde av hørselen, hørte ikke på henne. Helt til kom til desember 2020, så var jeg så idiot at jeg klatret opp i et stige, opp i et takvindu inne, og stigen sklei, og jeg falt bakover, og jeg knuste albuen, og jeg fikk brudd i ryggen, og havnet først på sykehuset i Skien, og så var det jo midt i covid, og to hjertepasienter hadde dødd på Skien sykehus den natta, så de overførte meg til Kalnes, hvor jeg hørte hjemme. Jeg bor i Moss. Og da, etter at de lappet meg sammen og jeg var operert, så kom det to leger inn til meg på nyttårsaften og forteller meg at vi har tatt noen blodprøver av deg som viser at du har leukemi. Og da lå jeg i senga og tenkte, hva skal jeg bruke resten av livet til? Og bestemte meg for at da kunne jeg gå av på 62, hvilket jeg først gikk litt sykemeldt, og så tok jeg ut pensjon. Og så meldte jeg meg inn i Blodkreftforeningen, for da, først så, fastlegen min er fantastisk, fin lege, kunne ikke så mye om feltet, så møtte jeg en utenlandsk lege på sykehuset som snakket dårlig norsk bak et munnbind. Og jeg var ikke særlig interessert i meg heller. Mine verdier er jo ganske lave. Og så, ja, så sendte jeg faktisk en blodprøve til en lege som sitter her i salen, som jeg kjente fra gamle dager i Trondheim. Og fikk også bare bestyrket den der at blir du syk, så er verdiene skyhøyt over det du har i dag. Men jeg begynte å søke litt informasjon, vite mer, og da kontaktet jeg Blodkreftforeningen, meldte meg inn, både Svanhild, kona mi, jeg var med på et sånn likepersonkurs, og der møtte vi helt fantastiske mennesker som jeg følte liksom hadde vært gjennom mye tøffere ting enn jeg har gjort, men som har grepet livet. Og sånn er det, vi kaller det for, Blodkreftforeningen kaller vi for positive bivirkninger. Det har vært så positivt å møte mennesker som lever med sykdom, og som lever med mestring, sier sånn. Det er kort versjon. Det er kortversjonen, men du har ikke begynt, du har ikke fått denne behandling. Nei, jeg har såpass lave verdier når jeg går til kontroll hver fjerde måned,
Og legen sier at det er... Og det har også vært litt rart for meg. Første gang jeg kom der, så sa jeg, ja, men jeg har jo fått diagnosen. Ja, den har du fått. Ja, kan ikke det bare sette på et eller annet, så jeg blir kvitt den diagnosen? Nei, det kan ikke. Og de ville ikke gi meg noen behandling heller. Det synes jeg var veldig rart å begynne med. Nesten litt sånn at jeg ble litt snurt. Jeg har jo fått en diagnose og kommet med medisin straks. Men nå er jeg jo litt glad for det, når jeg hører hvordan andre har det, at jeg slipper cellegift og slipper disse medisiner som vi har blitt presentert for i dag, enn så lenge. Men verdiene går oppover forsiktig, men jeg lever som om... Ja, nei, jeg kan ikke si at jeg lever som om jeg er ikke syk, for det preger meg også, men ikke i vesentlig grad. Men du sa jo at liksom, du hadde følt at du var liksom slapp og litt mer sliten enn man normalt var. Har de sagt noe om at det kan skyldes? Ja, det har jo legen bekreftet, at det er flere pasienter som kan få litt sånn fatigue og litt behov for å hvile mer. Nå lever jeg sammen med en som synes det er det greit, og så tar jeg med en liten napp, og så er jeg frisk og rask igjen. Mm. Men det er ikke noen behandling for det heller, liksom, bortsett fra... Nei, det å ta seg en napp, så er det, ja. Det er behandlingen. Hva liksom... hvordan føler du deg liksom, foran hver av disse kontrollene du skal ha fire ganger i året? Liksom? Ja, vi snakket litt om det bordet her. Jeg er nervøs når jeg er spent, for å si det sånn, når jeg kommer til legen og... Jeg har vært på sykehuset først og tatt blodprøver, og så er det litt sånn å få dommen. Hva skal jeg få høre i dag? Men vi har en god tone, og han tar seg god tid, sånn at det går greit det, altså. Mm. Går du til fastlege med dette, eller går du på sykehuset? Jeg går på Kalnes sykehus og til spesialist. Mm-hmm. Skulle du følt at det ble tilstrekkelig å gå til fastlegen og få sjekket disse blodprøvene, eller er det spesielt trygghet til det? Nei, det må jeg si at jeg synes at det er betryggende å gå til en hematolog som kan fage og som kan litt mer enn fastlegen. Mm. Det er jo noe av hensikten. Ja. Så det synes jeg er... Jeg hadde blitt litt snurt hvis jeg ikke hadde fått det. Mm. Jeg tror det. Det er lenge siden du fikk dette. Ja, jeg fikk vel diagnosen i 2014. Mm. Så var jeg ferdig behandlet i 2016. Ja. Så jeg har en behandling av immunterapi og cellegift. 6 måneders regime. Jeg var nesten litt lettet når de fant ut hva det var. For jeg hadde gått i mange år og hanglet. Og vært rar, sliten, utmattet. Kjempefin en dag, helt bra. Utslått dagen etter. Men så det var jo både veldig trist å høre, men også nesten litt lettende å få diagnosen, og jeg var behandlingsklar da med en gang jeg fikk den. Så hvordan oppdaget du dette her da? Var det for at du gikk til en kontroll for disse symptomene? Ja, det avfeide jo fastlegen med at det var kanskje overgangsalder, kanskje overarbeidet, det var masse sånne greier. Så det var faktisk, det var en av de sterkeste symptomene for meg, var det at jeg ble veldig sliten da jeg var ute og gikk på tur. Og jeg har alltid vært veldig glad i å trene og sånn. Så det var faktisk en bedriftslege som insisterte på å sende meg til MR-lungebilder. Og der fant jeg at jeg hadde veldig mange store hovne lymfer på lungene. Og da, når først det ble oppdaget, da begynte på en måte snøballen å rulle. Så da tok de biopsi, og da var det rett til behandling. Så du gikk ikke gjennom noe løp med å vente og se i forhold til behandlingen? Nei, egentlig ikke, bortsett fra at jeg kom først til Radiumhospitalet, for de trodde det var non-Hodgkins lymfom. Og der fant de ut at det var noen blodgreier som jeg også måtte ta. Så akkurat der var det et vakuum hvor jeg måtte gå litt og vente, som var litt frustrerende. Men når jeg først kom til Rikshospitalet, til Kjønfjord, så var det...
var det greit i forhold til behandlingen, ja. Og da, altså det var 2014? Ja, begynte i slutten, ja, jeg begynte i 2015, og så gikk det over 6 måneder, så jeg var ferdig helt i starten av 2016. Ja. Med siste cellegiftkur, og jeg responderte veldig godt på det, så alle de så store hovende lymfeknutene som jeg for så vidt hadde hatt i mange år, de forsvant med en gang etter første runde. Og han var veldig fornøyd, men ville kjøre de 6 månedene ut. Så jeg går en gang i året til kontroll på Rikshospitalet, og han er fornøyd. Det vokser langsomt, og han sier du skal nok ha noe mer, men ikke enda. Nei. Så imellom der så går jeg til fastlege og tar blodprøver. Ja. Hver tredje måned bare, og de sjekker jeg selv, for fastlegen min forstår ikke hva han skal se etter. Sitter ikke med analysen av blodprøvene selv, antar jeg? Det gjør jeg ikke, men jeg ser på normalområdet og hvordan jeg var forrige gang, om det har steget eller sunket, og så bare merker jeg meg det. Men det med fastleger, det kunne vi snakket mye om. Det er frustrerende, synes jeg, faktisk. Men den behandlingen, du sa cellegift. Ja. Og beskriv litt mer detaljert hvordan du gikk gjennom dette. Da var det slik at jeg skulle ha en behandling en uke. Nesten en hel uke, 4 dager av en uke, en gang i måneden. Så det var vel tabletter, cellegiften var i form av tabletter, 16 tabletter tror jeg. Og så var jeg poliklinisk en dag i måneden og fikk i rituximab i årene. Så jeg var poliklinisk en dag på sykehus og resten foregikk hjemme. Men jeg ble syk av cellegiften, så jeg lå og kastet opp en uke i måneden. Og så begynte jeg på slutten av den uken å gradvis spise litt, og så var jeg nesten frisk til neste gang jeg skulle. Så. Og den cellegiften, var det sånn at du mistet hår? Mistet ikke håret, og det fikk jeg beskjed om at nesten ingen gjør av den cellegiften som vi får. Så, men jeg ble jo tynn da. Fordi jeg kastet opp og ikke spiste noe særlig, og jeg ble kraftløs. Ja. Og så fikk du noe immunterapi? Fikk immunterapi. Det var en gang i forbindelse med regimen, var sånn at jeg møtte opp på Mamba og fikk en dag med immunterapi og cellegift i tablettform, og så dro jeg hjem og spiste cellegift resten av den uken, og så kom jeg tilbake om en måned, og da dette gjentok seg en uke i måneden i 6 måneder. Ja. Og dette er nå da 8 år siden snart? Ja, det er 2016. Jeg var ferdig da, så det begynner jo... Ja, det er jo siden jeg ble syk, er det jo faktisk det. Og etter det så har du ikke hatt noe behandling? Ikke noe behandling, så jeg har hatt noen sånne hvor jeg har falt på... hvor det har vært infeksjoner. Så de første 2 årene etter at jeg var ferdig med cellegift, så hadde jeg sånn rødt nummer til Lovisenberg sykehus, sånn at, eller diakonhjemmet, sånn at hvis jeg fikk litt feber, så måtte jeg inn. Og da ble jeg lagt på isolat, så jeg hadde, men det var over 2 år, sånn 4, 5, 6 ganger i løpet av de 2 årene, og etter det har jeg vært veldig bra. Faktisk. Jeg har plager, men det går veldig fint. Ja. Hva slags plager er det du har? Den største plagen jeg har er vel at jeg har veldig mye muskelverk, og mye stive og vonde muskler. Det hører jeg at mange andre også sier at de har. Og så har jeg hatt noen... Altså, jeg kan bli utmattet veldig fort. Det kan gå fra 0 til 100, så hvis jeg er glad i å gå på fjellturer, så kan det være sånn at når vi liksom nærmer oss toppen eller noe sånt, så kan jeg kjenne at jeg har veldig lyst til å gå helt opp. Men så kan jeg plutselig bli helt utmattet, så jeg må porsjonere ut. Så jeg blir fort sliten, og så har jeg i hvert fall en sofa-dag i uken, som jeg kaller det, som jeg bevilger meg, hvor jeg ikke gjør noen ting og ikke har noen planer, og det trenger jeg. Men bortsett fra det. Men du sa jo at før du fikk denne diagnosen, så kjente du også på en sånn utmattelse. Sånn. Altså, har den endret seg etter behandlingen? På en måte, eller? Ja, det er et godt spørsmål. Det er kanskje litt det at jeg mer nå har lært meg å leve med det. At jeg
Og jeg er nok sjeldnere. Det går lenger mellom hver tid, hver gang jeg har sånn ordentlig utmattet at jeg liksom må ligge rett ut lenge. Det var nok oftere før. Og så før behandling så var det også litt det at jeg hadde litt sånn febersymptomer. Det kjentes som jeg skulle få feber. Så jeg dro hjem fra jobben og trodde jeg skulle bli syk. Og så lå jeg litt under dynen og sånn, og så morgenen etter var jeg helt fin. Mm. Og sånn er jeg ikke nå. Nei. Mm. Mm. Og Ivar, ja. Du har jo også vært gjennom litt noe av det samme, og litt mer. Ja. Ja. Hva var det? Startet vi begynner med din. Hvordan det startet hos deg da? Det startet det bare en tilfeldig blodprøve. 2006. Og da ble det jo påvist med en gang, da. Og da hadde du ingen symptomer? Som selvsagt, jo, jeg hadde vært litt sånn nattesvettig, som en fesis sa. Mm. Sånn, det ble helt bløt nedover fotene. Og så gikk den over, og så tenkte jeg ikke mer på det. Men så ble det jo henvist til sykehus, da. Og da begynte jeg med noen sånn tabletter og så. Du begynte på behandling med en gang? Ja, gikk ikke så veldig lenge, men det begynte å stige ganske bra kvite blodømmen. Og så fikk jeg noen sånn tablettkur først da. Var det det samme som cellegiftkuren som Trude fikk, eller var det noe annet? Jeg vet ikke, jeg kommer ikke på hva det heter. Nei? Men det virket jo ikke så langt da, det var jo bare noen få, ja, se et års tid da, sånt, før det begynte å stige igjen da. Og da var det jo cellegift. Ja. Mm-hmm. Og det holdt seg jo noen år da. Og hva slags type cellegift fikk du da? Var det det samme opplegget som Trude? Ja, det var sikkert noe det samme, men jeg fikk ikke tablet, jeg fikk flytende rett i året, altså. Ja. Så det virket jo litt av stund. Og litt av stund, da sier du et par år? Var det? Ja, jeg var jo kommet frem til 2016 da, når da ble jeg sendet til en feise. Ja. Så da sier jeg at han kampert. Mm. Og da ble det jo tabletter igjen. Ny runde med tabletter? Ja. Ja. Det ble jo tabletter, og så begynte jo dem å mest virkninger, og så gikk det over på en ny type, og så begynte vi å snakke om transplantasjon. Mm. Så det ble jo mer og mer snakk om til 2021. Mm. Da ble vi jo, jeg og kona ble sendet til Oslo på omvisning og testing for transplantasjon. Det var jo en grei tur, en lærerik omvisning, og da visste vi jo liksom hva som skjedde. Mm. Og hvordan foregikk denne transplantasjonen? Det var vel, som de sa på sykehuset, selve transplantasjonen er jo litt skuffelse. Fordi det er jo bare sprøyt og en pose, så er det over. Ja. Men det er jo en del forberedning før og etter og sånt, altså det. Det gikk jo veldig greit, egentlig. Mm. For da fikk du stamceller fra en fremmed donor. Ja. Var det en som var i slekt med deg? Nei, jeg vet ikke hvem det er, og får vel ikke veste av det der. Nei. Mm. Men det var den som matchet nærmest, da. Mm. Når de var fornøyde, så måtte de ha det, så jeg måtte bare ta imot. Mm. Og da, hvor lenge var du på sykehuset da? Da var jeg fra 3. august til, det var jo litt spesielt da, for det var jo cirka 2 uker på sykehuset på Rikshospitalet. Så fikk vi og fruen lån leilighet i Lillestrøm, som Rikshospitalet eier. Så jeg kamperte der, og så kom sykepleierne dit og ga meg det jeg trengte. Når jeg ikke hadde feber eller noe sånt, for da måtte jeg etter sykehuset. Ja. Så taxi. Men sånn holdt vi noe ut da, en måneds tid.
Og da fikk vi ikke lån der huset lenger, så da måtte jeg flytte på pasienthotellet og tok resten der. Så det tok ca. 1,5 måneder før jeg reiste hjem igjen. Hvor lenge sa du? 1,5 måneder. Og da begynte jeg med ture da, til St. Olav og lokalsykehuset. Veldig dårlig immunforsvar, mye feber. Og det gikk jo over etter hvert, så ble det jo mer og mer stabilt. Lenger og lenger mellom oppholdene. Så det var jo i koronatida, så det var jo litt sånn... Ja, det var ikke alle skulle stille med dårligast immunforsvar. Det var veldig forsiktig, men det berget. Og så begynte det å bli bedre og bedre, og så kom jo det her reaksjonen da, mellom kroppen og benmargen. GVHD. Som gjorde at fotene stivna nedover. Altså det er ikke en problem å røre det, men rørligheten, bevegelsen, er minsket. Så sånn trappegåing og alt sånt, det er litt sånn... Du må ha litt fokus. Du springer ikke opp trappa. Så det er bare trening og trening. Og det som skal til. Så var jeg jo igjennom i 23 begynte vi med fotoferese. Rensing av blodet. For å få vekk GVHD-en. Og det holdt vi på med nesten et år, men det forsvann ikke. Og så begynte vi med lysbehandling. 3 uker i gangen, da. Som lyser med, hva de heter igjen, kommer ikke på hva de heter, strålingen. UVA1 eller noe sånt. Mm-hmm. 2 turer av 3 uker. Men det var heller ikke noe sånn effekt, så... Det er jo der vi er i dag, da. Men det kunne vært verre. Ja. For hva viser sykdomsmålingene nå? KLL er ikke noe som heter lenger. Nei. Det er bort. Så har jeg fått en annen kompis i stand. Men det er vel det minste problemet. Egentlig. Ja. Men de plagene du har nå i dag, hvordan... Du skriver liksom det med å gå i trapper, og er det andre type ting som... Nei, det er noe det. Det stivner til en over, og... Ja. Vi har jo ikke helt gitt opp ennå for å bli kvitt det. Ja. Så de jobber noe på. Mm. Det er 3 ulike historier, samme sykdommen. Jeg tenker... Isle, du har jo ikke vært gjennom noe av dette her som de andre forteller om, men... Og sånn, når du hører andre sykehistorier, så kan det jo det bli ganske betenkt hvordan, og urolig. Men jeg velger vel i hverdagen å legge den uroen til side, og synes jeg klarer det. For meg har jo på en måte blodkreftforeningen blitt svaret på den måten at her får jeg god informasjon, her møter jeg mennesker som har samme diagnosen og andre diagnoser. Jeg skjønner jo på den dagen vi har hatt i dag at det forskes jo så mye. At la oss si at det går noen år før jeg blir syk, så vet jeg at kanskje det året så har de liksom... Hvis beslutningsforum vil og har penger, så får jeg en annen type medikament som virker.
Så jeg lever på en måte i en sånn optimismens opp da. Men jeg tenker jo, er det ikke en viss trygghet i det også? Altså, når du på en måte nå ser at nå er det jo to ulike stadier av utvikling på sykdommen, av de to som sitter på siden av deg. Absolutt. Så det er jo noe å gjøre hvis den der utviklingen går andre veien. Og det ser jo begge to, og det ser jo bra ut. Det er det absolutt, sånn at det er betryggende å møte andre som du ser funker i hverdagen, og det er betryggende å vite at, sånn som i dag hvor vi har hørt at det forskes på det, og det, kunnskapen er mye mer kommet lengre nå enn det var for 10 år siden. Ja. Ja, det tenker jo i forlengelsen av det at det er veldig bra det med sånne seminarer og det Blodkreftforeningen gjør. Jeg har meldt meg inn med en gang og fått utrolig, altså jeg synes foreningen jobber så bra, og det viser jo det vi har sett i dag i forhold til at det forskes på det, og også det at det er så forskjellig, det arter seg jo så forskjellig, denne samme sykdommen. Så det er veldig, veldig bra å være en del av den Blodkreftforeningen, det må jeg si. Det er mye håp. Jeg sitter her og følger litt med dere som følger oss på nett også, og nå vet jeg ikke om det er for en som lurer litt på hva som er kriteriene for transplantasjon, og nå har Emma Dolin gått, så han kan ikke svare på det her, men du fikk kanskje forklart litt av det, hva som var. Ja, altså det var ikke noe mer tablet, det var ikke mer medisin som jeg kunne få da, for å hjelpe meg videre. Ja. Så det var egentlig bare transplantasjon igjen. Sånn forstår jeg det. For transplantasjon er vel ikke noe man tyr til som en første løsning, for det er jo en ganske tøff behandling i forhold til det som Trude har stoppet på, for å si sånn. Ja. Det er mulig å stille spørsmål og dele erfaringer med det. Med de andre som er her også. Ja, da har vi et spørsmål. Da må jeg nesten be deg om å bruke mikrofon. Jeg bare lurte på om det er noen aldersgrense for benmarkstransplantasjon. Det var snakk om rundt 60. Men akkurat om det er 61 eller 64, eller, det kan jeg ikke si. Etter hva jeg har skjønt, uten at jeg er ikke noen medisinsk ekspert, så er det vel også litt allmenn tilstand på den det gjelder som teller med her. Er det flere spørsmål? Kommentarer? Tusen takk for at dere deler med oss. Jeg håper det også er med på en måte og gi, gi et inntrykk av at dette lar seg behandle. Ja. Ingenting er mulig. Og det gjør det absolutt. Ja. Så da sier vi takk til dere. Ja. Takk til dere som har fulgt oss på nett. Og takk til dere som har kommet her i dag. Og vel hjem. Ja. Som sagt, det er flere av våre likepersoner er her, så det er mulig å slå av en prat med de, dere som er her nå, hvis dere ønsker det å bruke litt tid på å mingle også. De på nettet kan også kontakte likepersonstjenesten. Absolutt, dere som er på nett kan også kontakte likepersonstjenesten vår. Det enkleste er å sende en e-post til e-postadressen likeperson@blodkreftforeningen.no, så tar vi kontakt med deg hvis du oppgir telefonnummer. Takk for det. Jeg skal få en liten gave med hjem der også. Takk.